En skole har 600 elever, og ei uke ble blant annet dette fraværet registrert. 2,5 % på onsdagen, 5 % på torsdagen og 8 % på fredagen. Vi skal i oppgave A finne ut hvor mange prosentpoeng fraværet økt fra torsdag til fredag. På torsdagen så var det 5 % fravær, på fredagen var det 8 % fravær. Når vi regner prosentpoeng, så tar vi rett og slett 8 minus 5 og får 3. Da har vi ikke prosent i svaret, men vi har prosentpoeng. Så skal vi finne ut hvor mange prosent fraværet økt fra torsdagen til fredagen. Vi sammenligner jo med torsdagen, for i teksten så spørres det hvor mange prosent økt fraværet med fra torsdag. Og da er torsdag som er 100 % vår, det er den vi sammenligner med. Så den setter vi i nevneren. Forskjellen i fravær er jo 8,0 minus 5,0. Det er prosentpoengene, er det. Svaret fra oppgave A kommer i telleren. For å få det i prosent, så ganger vi med 100 %. 8 minus 5 er 3. Ganger vi 100 i talleren, deler på 5 i nevneren. Her kan vi for kort. 100 delt på 5 er 20, for 20 ganger 5 er 100. 20 ganger 3 er 60, så her får vi 60 %. Det er jo en stor forskjell på prosentpoeng og prosent. I prosentpoeng så økte det med bare 3, mens i virkeligheten så utgjør jo det her 60 %. Så skal vi finne prosentvis endring av fraværet fra onsdag til fredag. Her er det onsdagen som er sammenligningsgrunnlaget. Da setter vi 2,5 i nevneren, så skal vi finne forskjellen mellom fredag og onsdag. Da har vi 8,0 minus 2,5, og så ganger vi med 100 %, akkurat sånn som i stad. Åtte minus 2,5 er 5,5. Vi ganger med 100 % i telleren og deler på 2,5 i nevneren. 5,5 ganger 100 % er 550 %. Vi deler på 2,5. Og del på 2,5 er litt vrient, så vi ønsker oss et heltall i nevneren. Så vi ganger teller og nevner med 10. Da blir det sånn lettere ut, og vi kan sette opp et gammeldags delingsstykke. Spørsmålet er, hva skal vi gange 25 med for å få 55? Og det nærmeste er jo en 2-gang. 2 ganger 25 er 50. Så trekker vi fra 55 minus 50 og får 5. Flyttende er 0. Og vi ser at det går en 2-gang enda en gang. Og her går det opp. 25 ganger 2 er 50. Så flytter vi ned siste nulla. Og for å få til 0, så må vi gange 25 med 0, og dermed så får vi 0 i rest, og stykket vårt har gått opp. Det er litt stedig å se at økning på 5,5 % er egentlig økning på 220 %. Så skal vi forklare hvordan en av figurene som viser et serielån, og hvordan en som viser et annuitetslån. Dere må jo eventuelt ta det her skriftlig. Jeg tar det muntlig i og med at dette er en video. Hvis vi betaler det samme terminbeløpet hele tida, så har vi det vi kaller for et annuitetslån.
I begge lånetypene så blir rentene mindre og mindre. Det naturlig, i og med at vi har mindre og mindre å trekke renta etter hvert som vi betaler ned. Samtidig så tar banken og justerer ned avdragene, sånn at vi betaler det samme hele tiden. På et serielån så blir terminbeløpet mindre og mindre i takt med renta. Vi ser at renta her blir også mindre og mindre. Mens avdragene er det samme hele tiden. I annuitetslånet så justeres jo avdragene sånn at vi betaler det samme hele tiden, mens i serielånet så betaler vi i sum mindre og mindre for hvert terminbeløpet. Han Joakim vil kjøpe seg en motorsykkel som koster 75 000 kroner. Han må låne pengene, og han velger et serielån. Han skal betale tilbake lånet over 3 år med 5% rente per år. Han betaler én termin i året. Vi skal fylle inn for de to første årene. Her er den tradisjonelle gamle måten å rekne prosentregning lurest og vel. Det går an å bruke prosentfaktor, men her er det enklest med gamle måten. Vi kan forkorte 100, så stryker vi to nuller her, og så får vi 750 kroner ganger 5. Så får vi et gammeldags gangestykke der vi tar 5 ganger 0. Og får 0, 5 ganger 5 er 25, 2 i mente, 5 ganger 7 er 35, 35 pluss 2 er 37. 3750 kroner i rent første året. Når vi skal finne ut avdragene, så skal han jo ha det lånt 75 000 kroner, og han skal betale ett avdrag i året, og han skal gjøre det i 3 år. Da tar vi 75 000 og deler på 3, og får 25 000, og det er jo svaret her også, og likens på år 3. I og med at det er et serielån, så betaler den jo samme avdraget hver gang. Terminbeløp er renta pluss avdrag, så da tar vi 25 000 pluss 3750 for 28 750. Nå skylder han 50 000 kroner, for han har betalt med 25 000 kroner til å låne i første terminet i første året. Så da tar vi 50 000 kroner ganger med 5 og deler med 100. Vi stryker to nuller mot to nuller, så vi deler på 100. Har en 500 ganger 5. 5 ganger 5 er 25. Og vi putter på de to nullene som er igjen. Tar med kroner i benevningen. Så her ser vi at renta har gått ned til 2500 kroner. Vi summerer renta og avdrag og får 27 500 kroner. To skruer og 6 muttere veier 70 gram. 3 skruer og 4 muttere veier 80 gram. Vi skal finne ut hvor mye en skru og en mutter veier. Vi skriver om den første setningen til en ligning. 2S, S står for skrua, 6, M, M står for mutra, er det sammen 70. Så lager vi oss en ligning 2. Og vi skriver setning 2 over til en ligning. Her har vi 3S pluss 4M er lik 80. Jeg ønsker å stå igjen med bare mutteren og få bort skruvene i ligningen. Når jeg setter en sånn strek og ganger 3, så betyr det at jeg skal gange alt i ligning 1 med 3. 2 ganger 3 er 6. 6S pluss 3 ganger 6 som er 18M
er lik 70 ganger 3. 3 ganger 7 er 21. Og vi putter på en 0. Så ganger jeg hele ligning 2. Men jeg kan ikke bare gange med pluss 2. Jeg ganger med minus 2. For da skal vi se her at vi klarer å få bort S-en. Jeg tar da 3 ganger minus 2 og får minus 6S. Alt i ligning 2 skal ganges med minus 2. Så tar jeg minus 2 og ganger med pluss 4. Da får jeg minus 8M. Og så tar jeg 80 ganger 2. Det er 8 ganger 2, 16. 160 for minus 160 her. Så setter jeg en strek, for nå skal jeg ta og addere sammen, altså pluss sammen de her to ligningene. Det er derfor det er rett og slett addisjonsmetoden. 6S minus 6S blir 0. Og det var hele hensikten. Kunsten å gange de to øverste ligningene med tall sånn at vi får bort enten skruvene eller mutterne i dette tilfellet. Så tar vi 18M minus 8M, står igjen med 10M, så tar jeg 210 minus 160, og står igjen med 50. Vi finner ut at antall muttere er 5, for at 10 ganger 5 er 50. Vi trenger ikke å sette opp noe delingsstykke for å finne ut det. Så tar jeg velger meg ut en av de to ligningene. Det har egentlig ikke å si hvordan et av dem er. Jeg tar ligning 1. 2s pluss 6m er lik 70. Vi har funnet ut at m er lik 5. Så i stedet for m så tar jeg putt inn 5. Ganger sammen 6 ganger 5 og får 30. Flytter pluss 30 over til andre siden for minus 30. 70 minus 30 er 40. Vi deler med 2 på begge sidene. Stryk 2 mot 2 og finner ut at S er lik 40 delt på 2, som er 20. Og da har vi akkurat reknet ut at en skrue er 20 gram og en mutter veier 5 gram. Prisen på en buks ble satt ned med 10%. Tilbudsprisen på buksa var da 900 kroner. Vi skal finne den opprinnelige prisen. Når vi får 10% avslag, så betaler vi jo 90%. 100 minus 10 er jo 90. Vekstfaktoren til 90% tilsvarer 0,9 eller 0,90. Så har vi da en ukjent pris på denne buksa. Den tar vi da og gange med 0,9, og vi skal få 900 kroner til svar. For å få x-line på venstresiden, så deler vi med 0,9 på begge siden. Vi stryker 0,9 mot 0,9, og vi står igjen at x er lik 900 delt på 0,9. Og det er da uttrykk nummer 1 som er rett her. Så skal vi finne den opprinnelige prisen. Da skal vi uten kalkulator rekne ut 900 delt på 0,9. Og da kan det være lurt å gange med 10 i teller og nevner, sånn at vi får 9 i nevneren. Det blir litt lettere å dele på et heltall enn et desimaltall. Vi ganger ut og får 9000 kroner delt på 9. Vi orsker ikke å sette opp noe sånn svært delingsstykke her, for vi kan ta 9 og delt på 9 og få 1, og vi står igjen med 1000 kroner. Det er altså de tre nullene som står bakom. Og til slutt to strek under svaret.
på en ligning her, så kan det være lurt å løse opp parentesen som på høyresiden til er like enn først. Da ganger vi minus 2 med begge leddene inn i parentesen. Vi skal da ta minus 2 og gange med x delt på 2. 2 delt på 2, så 2 forsvinner, så vi står igjen med minus x her. Så har vi minus og minus som gir pluss, og da får vi minus 2 ganger 1 som 2, så får vi minus 2 tredjedeler. Til slutt så skriver vi opp minus 2 tredjedeler her. Vi ser at vi kan stryke 2 tredjedeler, minus 2 tredjedeler, for dette er jo lik 0. Da står vi igjen med det her. I telleren her ser vi at vi har 3. Det har vi her også. Og her har vi 2. Fellesnavneren er da 6. 2 ganger 3. Da ganger jeg alle ledd i ligningen med 6. Vi starter her. 6 delt på 3 er 2. 2 ganger 2 er 4. Vi står igjen med 4x. Går vi videre. 6 ganger minus 2 er minus 12. Vi får minus 12x. Vi tar 6 og deler på 3 og får 2. 2 ganger 2 er 4. Jeg får pluss 4. Kjem er like en. 6 ganger en halv, altså 6 delt på 2 er 3. Og 6 ganger x er 6x. Da har vi fått bort brøkene. Jeg synes det greier oss å samle x-ene på den siden der vi får positiv x. Vi har minus 6x fra før på høyresiden. Vi flytter 4x over og får minus 4x. Vi flytter 12x over og får pluss 12x. Fra før har vi 4 på venstre sida. Vi flytter 3a over til venstre sida og får minus 3. Fire minus 3 er 1. 12x minus 6x blir 6x. 6x minus 4x blir 2x. Når 1 er det samme som 2x, så må 2x være det samme som 1. For å finne x, så deler vi med 2 på begge sider. Og vi får at x er lik en halv. Vi har en tabell som viser konsumprisindeksen for 2015 og 2020. Et musikkinstrument kostet 10 000 i 2015. Hva kostet instrumentet i 2019 hvis prisen følger konsumprisindeksen? Vi lager oss en 3x3-tabell, plasserer x i midten. Så leser vi siste setningen. Så omformer vi den setningen til å passe inn i tabellen. Hva kostet instrumentet? Det er x. I året 2019, og da er det prisen vi er ute etter her. Da kan vi fylle inn resten. Neste må da være indeksen, konsumprisindeksen, KPI. Vi tar og fyller ut for det andre året, som da er 2015. I 2015, som da brukes som basisår, sammenligningsåret vårt, så vet vi at konsumprisindeksen er 100. For 2019, så vet vi at konsumprisen vår er 110,8. I 2015 så kostet instrumentet 10 000. Nå har vi tatt oppgaven og omformet i en tabell
og så skal vi sette oss opp en ligning ut fra tabellen. Vi tar og setter en strek på hver side, sånn at vi deler opp og får en brøk. Både for 2019 og 2015 så setter vi er lik imellom. Så har vi lov til å kryssmultiplisere, gang opp 110,8 for å få exit lane på venstre siden. Da får vi denne ligningen. Så tar jeg 10 000 og deler på 100 og står igjen med 100 i telleren. Tar et lite kjøptriks med at jeg tar og skriver 110,8 som 110,80. For når jeg ganger med 100, så flytter jeg over komma 1-2 plasser til høyre. Og vi får 11.080. Det tar vi med i tekstsvaret vårt. En elev har løst et ligningssett på denne måten i den figuren. Vi skal finne ut hvordan ligningssett eleven kan ha løst, og løsninger på det. Vi starter å lage en ligning nummer 1. Og her er det å markert grafen med rød strek. Det første vi gjør, det er å lete etter stigningstallet. Vi ser at når vi går 1x fram, så går vi 1y opp. Vi får et stigningstall lik 1, og da tar vi 1 og ganger med x når vi setter opp en y er lik funksjon. 1 ganger x er jo x. Så ser vi at denne røde linja, den skjærer y-aksen i minus 3. Så da har vi første ligninga, y er lik x minus 3. Så skal vi finne ligning nummer 2. Og vi ser at når x-en, og den kan jeg ta og markere med en annen farge her, når x-en går 1 fremover, så ser vi at y går 1 nedover, altså minus 1. Det betyr at her har vi et stigningstall. Lik minus 1. Det betyr at vi har minus 1 x her som stigningstall. Og vi ser at den røde grafen krysser y-aksen når y er lik minus 1. Da skriver vi minus 1 her, og da har vi ligningen y er lik minus x minus 1. Vi setter to strek under disse to ligningene, det var jo dem vi skulle finne. Så skal vi finne løsninger på ligningene, og det er jo når disse to grafene krysser. Og når de krysser, så ser vi at vi har x lik 1. Ser det her? Her er x lik 1. Så skriver vi 1. Og så ser vi at y er minus 2. Da skriver vi minus 2 her, for vi har punktet x lik 1, y lik minus 2. 1, minus 2. Og vi setter to strek under. Hun også har en veteranbil, og hun rekner med at verdien har gått opp med 7% hvert år de siste årene. I dag er bilen verdt 60 000 kroner. Vi skal finne ut hva den var verdt for 5 år siden, og vi runder av til nærmeste heltal. Når verdien har gått opp med 7%, så har vi en vekstfaktor på 1,07. Vi kaller prisen eller verdien på bilen for 5 år siden for x. Vi ganger med 1,07. Hvis vi tar 1,07 og opphøyer antall år, altså 5 år, så vet vi at svaret er 60 000.
for å få axi-lane på venstresiden, så deler vi med 1,07 opphøyd i femte på begge sider. For da kan vi stryke heran. Og vi står igjen med at x er lik 60.000 delt på 1,07 opphøyd i femte. Det taster vi inn på kalkulatoren vår. Vi klikker brødknappen. Skriv 60.000. Går med pil ned. Skriv 1,07. Klikker på opphøyd-knappen her. Og skriv 5. Klikker jeg lik. Og får 42.779. Og til slutt så skriver vi et tekstsvar. Han Ole får litt sparehjelp i hermetegn fra bestemor. I starten av januar kvart år så setter han 5.000 i banken den. Banken gir en rent på 2,7% per år. Det bruker vi å kalle for rentefot. Vi skal lage et regneark som ligner på det som er vist her, og vi skal gjøre det ferdig med formler og greier. Her har jeg da tatt og skrevet inn så langt jeg kan gjøre uten å bruke formler. Det første jeg ønsker, det er å øke på årene uten å gjøre så alt for mye arbeid. Jeg tar og markerer de første to årene, da skjønner forhåpentligvis Excel at den skal øke med en i gangen, og det gjør den. Så da tar jeg et godt stykke nedover. Kanskje litt mange, så jeg tar og sletter det siste her. Sånn. Vi får se. Så skal vi finne beløpet på konto ved utgangen av året. Vi starter alle formlene i Excel med en erlik. Så skal vi ta utgangspunkt i det 5000-ene som er satt inn. Så skal vi gange det med vekstfaktoren. Gange med parentes. Så er det 1 pluss 2,7 som ligger der i celle B1. Og deler på 100 og setter parentes slutt. Her vil virke i akkurat den linjen her. Men når vi begynner å dra nedover, så vil Excel øke den B1 til B2, B3 og så videre, så vil vi låse den B1. Det gjør vi ved å sette inn dollartang, og vi garderer oss på begge retningene. Da skal vi få 5135, og det stemmer med det som vi har gitt i oppgaven. Når vi skal rekne ut rentene, starter vi formelen med erlik. Her er det som står på slutningen av året. Minus det vi setter inn i starten. Og da skal vi jo få rentene. Neste år, i 2021, så skriver vi inn en formel her. For hva har vi på starten på året? Jo, vi har det som er der en dag før, nemlig 5135. Da skriver vi erlik D5 der. Vi tar og legger inn formlene i linje nummer 2. Her starter vi med erlik, og vi vil jo ha den her, pluss det innskuddet som er bestemor setter inn hvert år. Her må vi da passe oss, for denne kommer til å øke på med en verdi i gangen hvis vi ikke låser den. Vi låser den med dollartegn. Sånn. Da ser vi at vi har 10.135 etter bestemor har satt inn pengene, og det tar vi og rekner rento, og det skal det fungere hvis vi bare drar et hakk nedover her nå. Og det skal også fungere hvis vi drar et hakk nedover der. Så da begynner det å bli klart. Vi vil jo ikke få dette til å virke før vi har tatt og dreie nedover alle kolonnene her. Vi vil jo få litt rare verdier
Men hvis vi tar markeret her nå, gjør det samme. Drar nedover. Slik. Her også. Passer på at vi holder markeren nederst i høyre hjørne, for at vi ikke krysser der. Sånn. Nå ser vi at det begynner å ligne. Og vi tar rentene til slutt. Sånn. Tar med litt om desimaler. Så jeg markerer alt gjennom her. Så har vi at vi kan velge å redusere desimalene hvis vi skal ta til nærmeste kron for eksempel. Eller hvis vi velger å ha med to desimaler slik. Så vil jeg presisere en ting også. Det er at det innskuddet som bestemor setter inn første året, den er jo B2, lost den jo. Så hvis jeg for eksempel for andre og skriver 6000 kroner nå, så skal alt forandre seg. Så jeg går tilbake og skriver 5000. Pass på at du får med akkurat den jo. Da har vi gjort oppgave A. Du må huske på at du skal vise formla her. Da klikker du her på formla. Så en litt vrien å finne akkurat den formelknappen. Her er det en liten knapp for vis formla. Så klikker på den. Så viser vi fram formlaen. Så kan du zoome inn. Og så ta bildet av det også. Ta bildet både til det oppsettet med formla. Men først tar du bildet til her og legger ved oppgaven når du leverer den. Så skal vi i oppgave B finne ut hvor mye Ole har fått i alt i renta ved utgangen av 2040. Vi blar oss fram til 2040 i regnearket vårt. Og vi ser, så vi markerer den her da, og for eksempel setter rød farge på den, slik, så ser vi at den har fått 3748,82 kroner i renta ved utgangen av 2040. Det tar vi med tekstsvar på. Så skal vi i oppgave C finne ut i hvilket år beløpet passerer 100 000 på kontoen. Vi kikker litt på regnearket vårt, blar nedover her, og her har vi beløpet på kontoen ved utgangen av året. Kikker vi og ser at her har det passert 100 000, kanskje farge den med annen farge, så kan vi jo gå bort her også, og farge her blått, og så ser vi at det er i 2035. Vi skriver tekstsvar en gang til. I oppgave D så skal vi bruke regnearket til å finne ut hvor mye det årlige innskuddet må være for at en Ole skal ha 100 000 kroner på kontoen ved utgangen av 2030. Og rentefoten er fremdeles 2,7%. Her har jeg tatt og markert året 2030 og beløpet på kontoen ved utgangen til året med grønt. Da blir det prøving og feiling. Vi prøver oss med 6000 kroner. Ser hva som skjer. 7000 da. 90, ja, begynner å bli bra. 7 og hardt. 7500. Her er prøving og feiling, ikke noe annet. 97144. Vi nærmer. Og etter en god del prøving og feiling, så kommer jeg frem til 7721 kroner. Da er vi så nede som vi får det til. Vi tar mitt kort tekstsvar på det. Så skal vi stille tilbake sparebeløpet til 5000 kroner. Vi skal bruke regnearket til å finne ut hvor høy renta må være for at Ole skal ha 100 000 på kontoen ved utgangen av 2030. Svar med to desimaler, og det har vi jo allerede i regnearket. Vi stiller tilbake til 5000 kroner. Og da må vi justere på prosenten her, da, sånn at vi får 100 000 kroner.
Vi kan jo prøve oss med ta litt. 7% da. Begynner å nærme oss. 8%. Nere. 9%. 10% da. Ser at det ble for stort. Etter litt mer prøving og feiling, så finner jeg ut at prosenten er 9,7. Det blir litt over, men det er godt innenfor. Renten må være på 9,7%. Ganske urealistisk. Jeg tror ikke det er noen banker som gir såpass. Vi har en tabell som viser folketallet i Norge for noen utvalgte år. Og vi ser jo at det øker 1960, 70, 80, 90, 2000, 2010 og 2020. Øker med 10 år. Og det ser vi under da, for at X er antall år etter 1960. Da får vi 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Til slutt så har vi folketallet i millioner. Og vi ser jo at det har økt jevnt og trutt. Vi skal tegne grafen til funksjon, og vi skal vise ved regresjon den eksponensialfunksjonen F som passer best med tallene i tabellen. Det oppgaven sier er at vi rett og slett skal komme fram til denne funksjonen som står nedover, og vi skal bruke regresjon for å få det til. I GeoGebra så tar jeg og skriver inn x-verdiene nedover. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Så skriver jeg inn y-verdiene, eller funksjonsverdiene, nedom her. Så markerer jeg det jeg har skrevet inn. Jeg høyreklikker, klikker lag og velger liste med punkt. Da får jeg en liste som heter L1, og jeg får inn en hel del punkter. Så ber oppgaven oss om å finne en eksponensialfunksjon som passer til dette punktet. Da skriver jeg reg, exp, hva er det den? Lista med punkt heter for L1, så da skriver jeg L1 her. Og da får jeg en funksjon. GeoGebraen tar jo og kaller den for G av X. Hvis jeg tar og høyreklikker og går på egenskaper på den, og da må jeg flytte litt borti her, sånn. Så døper jeg noen til F, sånn som oppgaven ber oss om. Vanligvis så vil jo GeoGebra komme F først. Sånn, og da har vi faktisk visst at vi får rett funksjon. Hvis du ikke får fram akkurat dette her, så kan det være lurt å gå på innstillinger og avrunding. Kanskje får du fram akkurat dette her, og da står den på 2 desimaler. Da går vi på innstilling og avrunding og setter den på 3 desimaler. Og da har vi gjort oppgave A. Vi har tegnet grafen, og vi har kommet fram til riktig funksjon. Så skal vi i oppgave B bruke funksjonen til å finne ut hva folketallet i Norge var i 1950. Vi skal oppgi svaret med 1 desimal. Vi ser at vi har år 0 for 1960. Så vi må finne år minus 20. Vi går på vis, og så åpner vi KAS. I KAS så tar vi og skriver inn F av minus 10. Klikker på tilnærmet likt, og får 3,329. 9 har rundet 2 opp til 3, men 3 klarer ikke å runde en krea opp. Så derfor så er det 3,3 millioner. I oppgave C så skal vi finne ut hvor mange prosent folketallet øker i Norge hvert år. Vi har en vekstfaktor på 1,007. Og det betyr at vi har en økning på 0,7%. Det ser vi ut av vekstfaktoren. Så skal vi til slutt finne ut når folketallet vil passere 6 millioner. Vi tar og prøver oss i KAS. Vi skriver F av X.
er lik 6. Klikker vi på x er tilnærmet likt, det vil vi ikke gjøre noe med. X er likt da, det tok jeg. Så her kan det være lurt å ha litt is i magen og prøve litt forskjellig før den gir seg. Her får vi et svar på litt over 80. Hvis vi fortsetter på tabellen vår, så gir 2030 vår 70, 2040 gir 80. Så her er svaret da litt ut i 2040. Så er tiden kommet inn for å skrive inn tekstsvar digitalt. Vi går bort på her. Klikker ABC, tekst. Så begynner vi å skrive inn svarene. Jeg skriver inn for oppgave A, funksjonsuttrykk funnet ved eksponensialregresjon. Så tar jeg og klikker Enter og skriver inn for oppgave B. Vi ser det kommer ut når det er. Når vi skal levere en oppgave digitalt, så skal vi ta skjermbildet til dette her. Så vi må jo passe på at vi viser frem funksjonen vår. Kanskje kan det også være litt fint å gjøre sånn. Jeg høyreklikker på funksjonen og drar den bortover og får inn den her. Viser jeg at grafen er denne funksjonen. Og her tar jeg med teksten. Da er det bare å ta skjermbildet og legge i dokumentet som du leverer inn på tentamen. Lisa har kjøpt seg en ny dungrebuks, og en bestefar han sier at i 1970 så betalte jeg 110 kroner for en samme buksa. Vi har en tabell som viser konsumprisindeksen for 1970 og 2020. Vi skal finne ut hva Lisa betalte for buksa i 2020 hvis prisen følger konsumprisindeksen. Vi setter oss inn en 3x3-tabell, plasserer x i midten, og så leser vi siste setninga. Hva er vi ute etter? Jo, vi er ute etter prisen, og vi er ute etter årstallet 2020. Da vet vi at det skal stå KPI her. Og det andre årstallet er jo 1970. Konsumprisindeksen for 1970 er 12,8. Konsumprisindeksen for 2020 er 112,2. Og prisen i 1970 var 110 kroner. Vi har omformet oppgaveteksten inn i en tabell. Så skal vi ta tabellen og omforme til en ligning. Vi setter to brøkstrek og en er lik. Dette kalles jo på fint en proporsjon, et forhold. Så har vi lov til å ta 112,2 og kryssmultiplisere opp. Vi får da denne ligninga. Den kaster vi inn på kalkulatoren vår. Vi tar brøkknappen, så skriver vi 112,2 ganger 110, deler på 12,8. Vi runder av det til 964,22. Vi setter et strek under delsvar. Midlertidig svar, og endelig svar, to strek. Ola har kjøpt seg en ny bil som koster 270 000 kroner. Han betalte med et kreditkort. Den betaler 1,75% rent per måned etter forfall. Og han bryr seg ikke så veldig om det forfallet, for han betaler ikke avdrag det første året. Vi skal finne ut hvor mye Ola skylder etter ett år. Vi tar utgangspunkt i 270 000 kroner. Han betaler 1,75% i rent per måned. Det er da en vekstfaktor på 1,0175. Så da ganger vi med 1,0175. I ett år så er det 12 måneder, så vi er nødt til å opphøye dette her i 12.
Og pass på at vi ikke ganger det med 12, men vi opphøyer det. Vi taster inn på kalkulatoren. Og her trenger vi ikke noe brøkfunksjon. Vi skriver inn 270.000 ganger 1,0175. Og det opphøyer vi i 12. Klikket er lik. Og vi runder av svaret til nærmeste krone. Og vi setter to strekk under svaret. Vi skal finne ut hvor mange prosent rent Tønne Ola betaler per år. Vi tar utgangspunkt i vekstfaktoren, 1,0175. Det skal jo opphøye oss i 12. Det gjør vi på kalkulatoren. Vi skriver inn 1,0175 opphøyd i 12. Klikket er lik. 1,2314. Gir jo da en rent på 23,14% per år. Han Ola, han sitter og programmerer, og han lager det her programmet. Vi skal forklare hva som skjer linje for linje i programmet, og hva tallet som skrives ut i linje 6 er for noe. På en prøve så må jo dere skrive hva som skjer, mens jeg forklarer det muntlig her nå. Vi setter en variabel som vi kaller for gammelverdi. Og vi setter er lik, definerer den, pass på åpenrommene. Int, integer, står for heltall. Og vi skriver input, det betyr at programmet ber oss om å skrive inn et tall. Så kommer det hermetegn her på begge sidene og parentes fremom og bakom. Det betyr at vi skal ta og vi skriver noe, og så blir det ikke med i selve programmet. Det kommer som tekst. Så når vi starter programmet, så står det tast inn nåverdien. Så skal vi taste inn et tall som programmet gjør om til et heltall. Og den har vi da kalt for gammelverdi. Så lager vi oss en variabel som heter prosent. Float betyr at det her kan være et desimaltall. Det skal puttes inn, input. Og igjen, teksten som kommer fram i programmet er her. Programmet ber oss om å taste inn en prosent. Så legger vi inn en ny variabel. Den kaller vi for nyverdi. Og da tar vi den gamle verdien på noe. Her, vi tar og gangen med 1 pluss prosenten delt på 100. 1 pluss, hvis vi for eksempel taster inn 5% her, så får vi 1 pluss 500-deler. 500-deler er 0,05. Tar vi 1 pluss 0,05 og får 1,05, og da ser vi at det her er vekstfaktoren. Så vi tar den gamle verdien og gange med vekstfaktoren. Til slutt så tar programmet og skriver ut nyverdien, som da den gamle verdien gange økninga, og så tar den og runder av desimalene. Så skal vi finne ut i oppgave B, taste inn 10 000 kroner og en prosent på 5,5. Hva får vi ut? Da må vi ta 10 000. Og 5,5% gir da en vekstfaktor på 1,055. Vi har lov til å bruke kalkulator, så vi taster inn
10 000 ganger det med 1,055. Og vi får 10.550 ut. Her gjør vi om og skriver som et tekstsvar. Tallet som kommer ut er da 10.550, og vi viser hvordan vi har tenkt. Så skal vi lage et program som ber oss om å taste inn nåverdi, prosent og år. Nåverdi er verdien på gjenstand akkurat nå. Prosent er prosentvis endring i verdi, og år angir hvor mange år endringer skjer i. Og da skal programmet skrive ut verdien på gjenstand til slutt. Tar først og skriver inn det programmet som er gitt i oppgaven, og så tester jeg det først. Da klikker jeg på Run, og så taster jeg inn nåverdien. Da tester jeg svaret fra førre oppgave. Taster inn 10.000. Så spør programmet, taster inn prosent. Passer på å skrive 5.5. Vi skriver 5,5, så blir det litt ugreit. Og da ser vi at programmet tar og gir svaret 10.550. Så det virker. Her har jeg tatt og lagt inn en variabel som heter for år. Og har lagt den som et heltall. Input betyr at vi skal ta og skrive inn en verdi. Så kommer det en parentes med tekst i hermetegn, som da vil komme fram. Og programmet vil da ønske at vi skal skrive inn et tall her, og i og med det står INT, integer, så er det et heltall vi skal skrive inn. Så har jeg tatt og laget en variabel ved navn vekstfaktor. Og da rekner vi ut vekstfaktoren ved hjelp av den formelen her. For vi tar jo prosenten og deler på 100 og plusser på 1, så får vi jo vekstfaktoren. Så har jeg tatt og laget en variabel som heter nyverdi. Sett den er lik gammelverdi. Gange vekstfaktoren. Og så får vi to sånne gangetegn, og det betyr opphøyd i. Og vi opphøyer den i antall år som vi taster inn. Vi kjenner jo igjen den formelen her fra i høst. I tillegg så tar jeg og skriver nyverdi. Er lik round, da tar vi runden av. Og så skriver jeg nyverdi igjen. Det eneste vi gjør her, det er at vi tar og avrunder igjen. Til slutt så skriver jeg print. Og så setter vi inn tekst, parentes og hermetegn her. Avslutter med komma. Nyverdien er, og så skriver vi nyverdi. Da vil programmet skrive ut den nye verdien. La oss se om det stemmer. Jeg vil jo anbefale dere å skrive inn dette programmet og teste om det virker. Gjerne forandre på noen ting og skifte noen variabler og eventuelt få det til å skrive ut en negativ vekstfaktor. Det kan jo være lurt. Jeg klikker på Run. Den knappen er litt utenfor skjermbildet, men den er oppe her. Så spør programmet, taster inn nåverdien. La oss se at vi taster inn 10.000 og klikker Enter. Så skal vi taste inn 1%. Klikker vi inn 5, vi har kommet frem til linje 2. Spør om å taste inn 1%, vi taster inn 5. Kunne jeg tatt et desimaltall, for det står float. Vi taster inn antall år, og det er jo nytt i forhold til tidligere i oppgaven. Skal vi taste inn 10 år, bare for å prøve? Og hvis jeg klikker Enter nå, så rekner den ut den nye verdien. Altså hvis vi for eksempel setter 10.000 i banken, får 5% i renk, og lett det står i 10 år, så får vi ut 16.289 kroner. Anbefaler virkelig å prøve å taste inn dette her selv.
Vi skal løse denne ligningen i KAOS. Vi åpner GeoGebra, klikker vis og velger KAOS. Ordner oss litt plass bortover her. Så skriver vi inn oppgaven. Vi skal skrive inn 1 sjettedel, og vi må jo bruke parenteser i flenger. 1 delt på 6, parentes, da har vi 1 sjettedel. Det skal ganges med x, og da skriver vi x der. Pluss 1 firedel, parentes, 1 firedel. Er lik 1 tredjedel, parentes, 1 tredjedel, minus parentes, og her må vi passe på, her må vi få en parentes t inn, der vi skriver 3 firedeler, så skal vi ta minus x tredjedeler, minus parentes x tredjedeler. Før vi gjør noe mer, så klikker vi ved her for å se om det her er rett skriving. Og det ser veldig fornuftig ut. Så da tar jeg og klikker x tilnærmet likt, og får at x er lik 4. Ta skjermbildet og legg inn i Word-dokument. Lisa jobber deltid og fører oversikt i et regneark over hvor mye hun jobber og tjener. Og her er da oversikten for februar 2021. Vi skal lage et tilsvarende regneark, og i det blå cellene så skal vi sette inn formlene sånn at vi kan rekne ut lønna for ordinært arbeid, overtidsarbeid, bruttolønn, skattetrekk og nettolønna for september. Da tar vi og lager et likens oppsett, eneste at vi har et blåfarge i cellene. Når vi skal finne lønn for ordinært arbeid, så må vi sette inn en formel. Vi starter med er lik. Sett inn er lik, og så skal vi ta timelønna, B1, og så skal vi gå med antall team vi har. Da får vi 4400. Så skal vi rekne ut overtidslønna. Vi tar utgangspunkt i timelønna. Den skal vi gange med 50% økning. Og da ganger vi med 1,50. I tillegg så må vi gange med antall timer med overtidsarbeid. Og da får vi 3300. Så skal vi ta og rekne sammen her. Og enklest måten å gjøre det på er å skrive er lik B4 pluss, så markerer vi, og den er B5. Da har vi bruttolønna. Vi har en skattetrekk i prosent. Vi trekker altså 24% av bruttolønna. Da skriver vi er lik. Så går vi og klikker på bruttolønna som ligger i B6. Og den ganger vi med 24, og vi skal ta prosenten, så da må vi dele den på 100. Det er akkurat det samme som at vi ganger med 0,24 her. Så ser vi at det går 1848 kroner i skatt. Vi klikker igjen er lik og legger inn en formel, og vi tar bruttolønna minus skattetrekket, og får nettolønna. Tre stykker handler inn frukt, og her står det hvor mye hver enkelt de kjøpt. Og her, det tenker jeg at vi åpner KAOS med en gang, og så setter vi opp tre ligninger og får KAOS til å løse det for oss. Vi klikker på vis. KAOS, og lager oss god plass. Vi skal ikke tegne grafer her, vi skal bare skrive inn ligningen. Så tar jeg og skriver inn oppgaven. Jeg starter med det hun andre har kjøpt. 0,40. Og så skriver jeg K for kiwi. Pluss 1,5
1,5 kilo appelsin, da skriver jeg A for appelsin. Pluss 1 kilo, 1,0. Og det skal være epler, 1,0 epler. Tilsammen så betalte jeg 71 kroner. Kast har jo laget en ligning til dette med en gang. Vi skriver inn det han Karlmann kjøpt, og han kjøpt 0,80. 0,80 kilo med kiwi. Vi plusser på 1,5 kilo appelsiner, 1,5A, pluss 1,4 epler, og vi setter lik 97. Han betalte 97 for dette. Så skriver vi inn for Gustav. Han kjøpte 0,5 kilo med kiwi, pluss 1,0 kilo med appelsiner, og 0,6, bruker punktum her, 0,60 kilo, 0,6 epler. Det betalte den 55 kroner for. Så tar jeg og heller kontrolltasten og markerer alle disse tre ligningene, så klikker jeg Excel-lik. Og så ser vi at det koster 20 kroner kiloen for appelsin, 25 kroner kiloen for eplen og 40 kroner kiloen for kiwi. Før vi tar skjermbildet til dette her og legger inn i Word-dokumentet som vi skal levere inn, så skriver vi tekstsvar. Appelsiner 20 kroner per kilo, epler 25 kroner per kilo og kiwi 40 kroner per kilo.